Kjære gode himmelske far, takk at vi nå får lov til å samles i Jesu navn. Og nå ber vi om åpenbæringsande over ordet, at du kommer og forklarer evangeliet, slik at vi får se det og hvile i det. Amen. I dag så skal jeg fortelle om Abraham. Jeg skal begynne med det. Og historien om Abraham, den begynner jo ikke i Israel, men den begynner i et land langt borte. Den begynner i Ur, i Kaldea. Og hvis vi skal finne den plassen i dag, så må vi gå til det landet som heter Irak. I Ur, i Kaldea, der bodde far til Abraham, Tara. Han hadde tre sønner. Og så står det fortalt at Tara, han ville ta ut og dra til Kanaans landet. Men når de kom til en plass som heter Karan, så slo de seg ned der, og der var de buende helt til Tara døde. Og da er det at Guds kall kommer til Abraham, eller Abram, som han heter da. Og Gud kaller Abraham til å bryte opp, og han gir han sterke løfter med på vegen. Vi leser fra 1. Mosebok 12. Herren sa til Abraham, far ut og landet ditt, bort fra folket og farshuset ditt, til det landet som jeg vil syne deg. Jeg vil gjøre deg til et stort folk. Jeg vil velsigne deg og gjøre navnet ditt stort. Og du skal verte til velsigning. Jeg vil velsigne deg som velsigner deg, og forbanne den som forbanner deg. I deg skal alle etter på jorda velsignast. Så tok Abraham ut, som Herren hadde sagt, og Lot var med han. Abraham var 75 år gammel da han flyttet fra Karan. Gud kommer altså til Abraham, kaller han til å bryte opp, slik som det står i barnesangen. Har du hørt om Abraham, som bodde trygt og godt, hos slekten sin, og hadde det så bra? Men fra sin Gud i himmelen, beskjed han hadde fått, at ut til ukjent mål han skulle dra. Og Abraham brøt lydig opp, og tok sin Gud på ordet, og mange ble velsignet ved det oppbrudd som han gjorde. Hvem var denne mannen som Gud kalte til å bryte opp? Han var en gammel mann. Det står her at han var 75 år gammel. Og Sara var gammel. Hun var 10 år yngre. Hun var 65 år. Og så står det da til alt overmål i kapittelet fremmefor. Men Sarai var barnløs, hun kunne ikke få barn. Så Gud kaller altså et barnløst eldre ektepar om å dra ut til det landet han vil vise dem, og så får de vite da at Gud vil gjøre dem til et stort folk. De er barnløse, de er gått opp i årene, og Abraham dreger på Guds løfte. Så går årene, og fremleis har de ikke fått noen sønn. Så leser vi fra kapittel 15. En tid etter at dette hadde hendt, kom Herrens ord til Abraham i et syn, og det lydde så: «Vær ikke redd, Abraham, jeg er ditt skjold, lønna di skal verte overlagt stor.» Men Abraham svarer: «Herre min Gud, hva vil du gi meg? Barnløs fære min veg, og Eliezer fra Damaskus skal arve huset mitt. Meg har du ikke gjevet barn, sa Abraham, og en træl i huset mitt kommer til å arve meg.» Da kom Herrens ord til Abraham, og det lydde så: «Nei, han skal ikke arve deg, men din egen sønn skal være arvingen din.»
Så tok Herren han med seg ut og sa til han, «Sjå opp mot himmelen og tel stjernene om du kan, så talaus skal ett av de verta.» Abraham trodde Herren, og de får rekna Herren han for rettferdig. Her kommer altså Gud til Abraham, og så stadfester han på nytt løftet. Og så går det enda en tid, og i kapittel 17 så ser man at Gud enda en gang stadfester løftet til Abraham. Da Abraham var 99 år gammel, synte Herren seg for han og sa, «Jeg er Gud den allmektige, lev for mitt åsyn, vær heil i din ferd. Jeg vil skjepe en pakt mellom meg og deg, og gjøre ett av de uhorvelig stor.» Da kastet Abraham seg ned med anletet mot jorda, og Gud sa til han, «Sjå, jeg gjør en pakt med deg. Du skal være far til mange folk. Du skal ikke lenger heite Abraham, men Abraham skal navnet ditt være, for jeg gjør deg til far åt mange folk.» Og så litt lenger nede da, vers 15. «Og Gud sa til Abraham, Sarai, kona di, skal du ikke lenger kalle Sarai, Sara skal du heite. Jeg vil velsigne henne og gi deg en son med henne også. Ja, jeg vil velsigne henne, og hun skal være mor til mange folk. Konger over folkeslag skal ettast få henne.» Og enda en siste gang så kommer Gud til Abraham og stadfester løftet. Og det er denne situasjonen når Abraham sitter i teltdøret sin i Eikelunden i Mamre, og så kommer det tre menn til Abraham. Så leser vi fra vers 9. «Da sa de til Abraham, hvor er Sara, kona di?» Han svarer, «Hun er inne i teltet.» En av dem sa, «Til års på denne tid kommer jeg att, og da skal Sara, kona di, ha en son.» Sara hørte det i teltdøra som var attan for han. Nå var Abraham og Sara gamle og ute i åra komne. Sara hadde det ikke lenger så som kvinner pleier ha det. De forlo med seg selv og tenkte, «Skulle jeg få hug enda så gammel som jeg er, og mannen min er også til års?» Da sa Herren til Abraham, «Hvorfor ler Sara og tenker, kan det være råd at jeg skal få barn så gammel som jeg er? Er det noe som er umogelig for Herren? Til års på denne tid kommer jeg att, og da skal Sara ha en son.» Sara nekta og sa, «Jeg lo ikke, for hun var redd.» Men han svarer, «Jau, du lo.» Og så kommer selve oppfyllelsen av løftet i kapittel 21. Herren tok seg av Sara, som han hadde sagt, og gjorde med henne det han hadde lovet. Sara vart med barn og fikk en son med Abraham på hans gamle dager, på den tid Gud hadde nevnt for han. Abraham kallet sonen sin, som han hadde fått med Sara, Isak, og han omskar Isak da han var 8 dager, som Gud hadde sagt han føre. Abraham var 100 år gammel da han fikk son Isak. Da sa Sara, «Gud har laget det så at jeg må le, og alle som hører dette kommer til å le åt meg.» Og hun helt fram, «Hvem skulle ha sagt til Abraham, Sara skal gi småbarn bryst, og så har jeg fått en son på hans gamle dager.» Hvorfor gikk det så lang tid før Gud oppfylte løftet til Abraham? Han var 75 år når han fikk løftet, og det gikk 25 år. Abraham var 100 år gammel, og Sara var 90, når Gud grep inn og oppfylte sitt løfte. Det står jo ikke noe om det i teksten, men jeg tror det handler om da at Gud ville gjøre det helt klart for Abraham og for Sara og for alle oss andre, at den gutten som ble født, han ble født alene på grunn av Guds løfte og på grunn av Guds allmakt.
Gud vil altså gjøre det helt klart. Denne sonen, han var født på grunn av Guds løfte. Og så synes jeg det er fantastisk, vi går tilbake til kapittel 15, der Gud teker Abraham med seg ut under stjernehimmelen. Det må være kveld eller natt. Og så står Abraham der, og så ser han opp mot stjernene, så blinker. Og så sier Gud til han, så talløs skal ett av de verte. Og så står han der, denne gamle mannen, dette var før han hadde fått Isak. Og så står det så fint, Abraham trodde Herren, og difor rekna Herren han for rettferdig. Og her, i den gamle pakt, er det som om Gud tek et slør til sies, og så åpenbærer han selve evangeliet for oss. Han åpenbærer hvordan et menneske blir frelst. Og det er slik at dette verset her, det blir sitert en rekke ganger i det nye testamentet. Og ikke minst Paulus bruker det mange ganger nettopp for å avsløre den løgndommen, evangeliet sin løgndom, så han på en særskilt måte var en reiskap for å formidle til oss. Og i kapittel 4 i Romerbrevet, så handler det stort sett om Abraham. Og da underviser Paulus oss om Abraham, og viser oss at dette har den største betydning for deg og meg. La oss begynne i slutten av kapitlet, ifra vers 18. Så leser vi derifra i Romerne 4. Endå all von var ute, helt Abraham fast på vona og trodde, og difor vart han far til mange folkeslag, som det var sagt han, så talrik skal ett av de verta. Han var da mest 100 år, men han vart ikke veik i trua når han tenkte på at hans egen kropp var uten kraft, og at Sara var for gammel til å verta mor. Han var ikke vantruen, så han tvilet på Guds lovnad, men var sterk i trua og gav Gud ære. For han var fullvis på at det Gud hadde lovet, det hadde han også makt til å gjøre. Difor vart han reknet for rettferdig. Og så står det da, men det var ikke bare for hans skyld at dette vart skrevet om han. Det gjeld oss også. Vi skal få rettferd tilreknet når vi tror på han som reiste Jesus vår Herre opp fra de døde, han som vart overgiven til døden for våre synder, og oppreist for at vi skulle vært rettferdige for Gud. Her er en utrolig sammenheng. Se for deg igjen Abraham, der han står under stjernehimmelen, og så kommer Gud med sitt løfte, og så teker Abraham imot Guds løfte. Han tror da. Og så står det, Abraham trodde Herren, og de får rekna Herren han for rettferdig. Og så er det slik at gjennom ordet, så kommer Gud til oss også med sine sterke løfter. Han plasserer oss under løftene sin stjernehimmel. Og hvis vi skal bruke våre egne ord, så er det som om Gud sier til oss, jeg har sendt min egen son til jorda, for at han skulle lie og dø for dine synder. Han har betalt prisen. Han har kjøpt deg fri. Han har sonet syndene dine. Hvis du nå vil ta imot han, og alle de løfter som jeg har knyttet til han, så skal du gå over fra døden til livet og være rettferdig for mitt åsyn. Så akkurat slik som Abraham stod der under Guds stjernehimmel, så står du og jeg under løftene sin stjernehimmel. Alt det som han har sagt oss gjennom ordet.
Og så kommer han til oss, og så sier han akkurat på samme måten, vil du ta imot og tro disse løftene, så skal alt dette bli deg til del. Og derfor så står det her, det var ikke bare for hans skyld at dette ble skrevet om han. Det gjelder oss også. Vi skal få rettferda tilrekna når vi tror på han som reiste Jesus vår Herre opp fra de døde. Han som ble overgeven til døden for våre synder og oppreist for at vi skulle være rettferdige for Gud. Og så, hvis vi starter i begynnelsen av kapittel 4 i Romerne da, så underviser han Paulus om Abraham. Og så stiller han spørsmålet, hva skal vi si om Abraham? Eller for å si det med litt egne ord. Det han spør om egentlig, hvordan gikk det til at Abraham ble frelst? Hvordan gikk det til? Var han rettferdig for Gud på grunn av gjerninga? Var det slik Abraham ble frelst? I så fall så ville han jo hatt noe å rosa seg av. Men så sier ordet her, men det har han ikke for Gud. Og det er litt viktig å tenke på. Vi har jo, når vi tenker på disse store trusheltene i den gamle pakt, så tror vi kanskje at de var på en måte i en annen situasjon enn vi er. Men hvis vi gir akt på det som ordet sier, så sier altså ordet her at Abraham, han var ikke rettferdig for Gud på grunn av sitt fromme liv. Og det er, jeg synes det er så fint å gi akt på det som står i kapittelet framfor også. Da sier Paulus at her er ingen forskjell imellom jøder og grekere, altså imellom jødene og heidningene. Vi har da klaget de og sagt at de er under synd alle sammen, står det i vers 9 i Romerne 3. Vi vet hva som skjedde ved syndefallet. At syndet kom inn i været, syndet og døden. Og syndet gjorde sitt inntog i alle mennesker. Og det betyr at alle mennesker som er fødde etter Adam og Eva, de er fødde med det som Bibelen kaller for kjødet, eller den syndige og fallende menneskenaturen. Og om den sier Guds ord, Romerne 3, her er det ingen skillnad, for alle har syndet, og de står uten ære for Gud. Det gjaldt jødene, det gjelder deg og meg som hører til heidningefolket, det gjaldt Abraham. Og det er litt viktig å understreke det, at vi vet, Jesus sier det så sterkt også, at når han snakker om hva syndet kommer ifra, så sier han i Matteus 15, er det vel, for innanifrå, fra menneskehjertet, kommer vonde tanker, ekteskapsbrudd, mord, hor, og så videre. Syndet kommer innanifrå, ifra ditt og mitt falne hjerte. Så var det noen på Jesu tid som trodde om seg selv at de var rettferdige, fariserende. Det var ingen Jesus dømde så strengt som deg, og så sier han til dem i et høve da, det vil ha folk til å tro at de er rettferdige, men Gud kjenner hjertodykker. Dermed var alt sagt. Gud kjenner hjertodykker. Abraham og var født med dette samme hjarta, dette steinhjarta. Abraham også var en synder for Gud. Han var ikke frelst på grunn av sitt liv og sine gjerninger. Nei, Abraham trodde Gud, og derfor rekna Gudan for rettferdig. Så dreg altså ordet en flik til sies, og så får vi se inn i evangeliet. Abraham ble frelst, ikke på grunn av sitt liv og sine gjerninger, men fordi han
trodde Guds løfte og tok imot de. Og så sier han videre, og her kommer et av de sterkeste ord i Bibelen, synes jeg. Det står først, den som gjør et arbeid for løn etter fortjeneste, ikke av nåde. Slik er det jo, har du og jeg oppfylt Guds lov, har vi lukkast helt i vårt arbeid med lovet, der er ingenting å sette fingeren på, ja vel, da er vi jo rettferdige, og da har vi krav på løn. Men slik er det jo slett ikke med noen av oss vet med. Vi vet at alt det som lova sier, gjelder de som har lova, så hver munn skal tagna, og hele verden står skyldig for Gud. Det er din og min situasjon. Og så stod det her, annerledes er det med den som ikke har gjerninger. Der vil si, den som står der i ljoset fra en heilig Gud, i ljoset fra Guds lov, og så ser en da at jeg har ingenting å skjule meg bak. Jeg er fortapt, jeg er en synder tvers igjennom. Og så står det, men tror på han som sier den ugudlige rettferdig. Det er et sterkt ord. Tenk på det. En står der for Gud i all sin synd og all sin skam, og en ser at jeg har ingenting å vise for meg. Men så har jeg hørt et annet ord, et løfte, et evangelium om Jesus, at han har gått inn i min stad, han har gjort soning for mine synder, og så får jeg lov til å flytte blikket fra meg selv og alt mitt eie, og øve på Jesus, men tror på han som sier den ugudlige rettferdig. Hvem er den ugudlige? Det er virkelig oppbyggelig. Hvem er den ugudlige? Er det de som ligger i rennesteinen, som har rotet bort livet sitt i synd og skam? Ja, det er de også. Men det er du og jeg som sitter her med fasaden som noklund i orden. Vi er ugudlige i Guds øye. Og så sier ordet, den som fatter li til Jesus, men tror på han som sier den ugudlige rettferdig. Han blir altså frelst, ikke ved sitt liv og sine gjerninger, men ved å gripe tak i løftene om Jesus. Og nå har jeg tatt med meg en bok i dag, som jeg er veldig glad i. Bo Gjert Steingrunn, jeg håper dere leser den. Hvis ikke, så må dere prøve å få tak i oss så fort som råd er å lese den. Han har en fantastisk skildring her i begynnelsen av boken. Det er om en mann som heter Johannes i Børsebo, som ligger for døden. Og han er blitt så veldig anfekta. Og så sender de både etter presten, og så kommer det en ung kapellan, en som heter Savonius, og han er ikke i stand til å hjelpe den døyende gamle mannen, som er så anfekta. Og kan jo si i parentes at dette møtet og det som skjer, det blir også et vendepunkt for denne presten. Men det som hender da, at det kommer en eldre kvinne som kommer på besøk til denne syke mens presten er der. En som heter Katrina Philip fra Hersmålen. Nå skal vi lese litt av den samtalen mellom de to. Det er fantastisk. Johannes, du må våkne. Katrina er her. Katrina, hører du? Den syke var tydeligvis atter ved sans og samling. Katrina, det var snilt av deg. Du er god, Katrina. Gud skal lønne deg, og meg skal han straffe. Så blir han høy og blir funnet rettferdig i alle sine dommer. Men for meg går det ille. Katrina, hvorfor er det ikke som før? Husker du da vi sang Moses og lammets viser? Da frydet mitt hjerte seg i Gud. Men det ble aldri rent, Katrina. Jeg er en synder, en stor synder.
Ja, Johannes, det er du. Men Jesus er en enda større frelser. Den syke pustet noen ganger før han svarte. Det var som han tenkte over noe. Ja, han er en stor frelser for den som lar seg frelse. Men mitt hjerte er ikke rent. Mitt sinn er ondt. Jeg har ikke det nye sinnet. De som er friske trenger ikke til lege, men de som er syke. Han er ikke kommet for å kalle rettferdige, men syndere. Ja, til omvendelse står det, Katrina. Det er omvendelsen og helliggjørelsen jeg mangler. Det er ikke omvendelse du mangler, Johannes, men tro. Omvendelsens vei har du vandret i 30 år, og ennå ikke kommet fram. Johannes, sa kvinnen nesten strengt, svar meg en ting. Ville du gjerne at ditt hjerte var rent? Ja, ved Gud, Katrina, det ville jeg. Da er din omvendelse også så sann som den kan være hos et gjennomfordervet Adams barn her på jorden. Med omvendelsen har det ingen far hos deg, men du har holdt på å komme vekk fra troen. Hva skal jeg tro da, Katrina? Du skal tro dette levende Guds ord, den som ikke har gjerninger, men tror på han som rettferdiggjør den ugudelige, ham regnes han tro til rettferdighet. Inntil denne dag har du trodd på gjerningene, og du har sett på ditt hjerte, og du ser bare synd og elendighet, fordi Gud har smurt dine øyne med åndens øyensalve til å se sannheten. Har du synd i ditt hjerte, Johannes? Ja, svarte den syke redd, meget synd, all for meget. Bare det viser deg klart at Gud ikke har forlatt deg, sa kvinnen fast, og se sin synd slik, det kan bare den som eier den hellige ånd. Mener du, Katrine, at det kunne være et Guds verk at mitt hjerte er så urent? Ikke at ditt hjerte er urent, det er syndens verk, men at du ser det nå, det er Guds verk. Men hvorfor har jeg da ikke fått et rent hjerte? For at du skal lære å elske Jesus, sa kvinnen like rolig som før. Borte i hjørnet hadde Sevonius løftet sitt verkende hode. Med spent oppmerksomhet fulgte han ordvekslingen ved sengen. Petrus sto nå ved fotenden av sengen. Hans hustru var sunket ned på en stol. Katrina satt på sengekanten. Til sin forbauselse så magisteren at den sykes hender nå var kommet til ro. De lå brede og grove på teppet, helt ubevegelige. Hans øyne hang fast ved kvinnens lepper. Hva mener du, Katrina? Jeg mener det, Johannes, at om du hadde fått et rent hjerte, og på den grunnen hadde kunnet fortjene saligheten, hva skulle du da med frelseren? Om loven hadde kunnet frelse en eneste en av oss, da hadde vel ikke Jesus behøvd å dø på korset. Men nå virker loven vrede, og Gud tilstopper med sine hellige bud hver eneste munn, og lar hele verden stå der med skammen. Den syke var blitt helt stille. Søsteren viftet blant bort fluene fra hans ansikt, ellers var det ingen som rørte seg. Har du noe mer å si, Katrina? Ja, en ting til, Johannes. Se det Guds lam som bærer bort verdens synder. Den syke lå stille en stund. Mener du at han også tar bort den synden som bor i mitt urene hjerte? Ja, all den synden sonet han da han døde i ditt sted. Men jeg har den jo her fremdeles. Ja, like som visst som Paulus også hadde den der fremdeles. Har du aldri lest dette? Jeg vet at i meg, der i mitt kjød, bor det intet godt. Viljen har jeg, men å gjøre det gode makter jeg ikke. Ja, slik er det, hvisket Johannes.
Slik har det alltid vært for oss og for alle andre. I hans sår har vi fått legedom. Han er forsoningen for våre, for hele verdens synder. Den syke lå åndeløst stille. Så hvisket han, ett ord til, Katrina. Et fast ord, og jeg tror det. Kvinnen reiste seg rolig, tok Bibelen med låsen som lå på bordet, satte seg igjen, åpnet den og leste. Alle har syndet og fattes Guds ære, og de blir rettferdiggjort, uforskyldt av hans nåde, ved forløsningen i Kristus Jesus. Amen. Jeg tror, sa Johannes neppe hørlig. Her ser vi litt av kraft i evangeliet. Og når jeg anfekter sjel for virkelig å høre evangeliet, så ser vi hvordan ved å vende blikket bort fra seg selv og få se på løftene av sin stjernehimmel, og så et menneske får lov til å gripe tak i løftene, så skjer det samme under som skjedde med Abraham. Abraham trodde Herren, og de får rekne Herren han for rettferdig. Så skal jeg bare ta med en ting til. Jeg kunne tatt med flere ting, men tenker med en ting til nå til slutt. Det stod jo da at Gud sa til Abraham at i deg skal alle etter på jorda velsignast. Det går en tråd ifra Abraham, han levde vel et par tusen år før Kristi fødsel, og like til oss i dag. Hvordan skal vi forstå dette med Herrens velsignelse? Da leser vi fra Galaterne 3 da, til slutt. Først ifra Galaterne 3, 6. Om Abraham heter det, han trodde Gud, og de får rekna Gud han for rettferdig. Så skjønner det at det er de som tror som er Abrahams barn. Skriften så føre åt at Gud ville rettferdig gjøre heidningene ved tru, og føre åt forkynt og denne gode budskapen for Abraham. I deg skal alle folkeslag velsignast. Og hør nå. De får vært de som tror velsigna sammen med den truende Abraham. Den velsignelsen som Gud gav løfte om, så skulle bli alle folkeslag til del, den får du og jeg del i når vi griper tak i Guds løfte i Kristus Jesus. De får vært den som tror velsigna sammen med den truende Abraham. Og så tek vi med vers 14. Dette hende for at folkeslaget ved Jesus Kristus skulle få den velsigning som Abraham hadde fått lovna om, og for at vi ved trua skulle få anden som var lova. Ser du linjo som går helt tilbake? Guds løfte til Abraham, løfte om velsignelse. Alt dette får du og jeg del i ved at vi griper tak i Guds løfte. For ordet åpenbærer da, Abraham trodde Herren, og de får rekna Herren han for rettferdig. Så skal vi be. Gode himmelske Far, så takker vi deg for at du åpenbærer disse sanningene for oss. Du vet vi er syndere tvers igjennom. Det er ingenting som holder mål for ditt ansikt. Men takk at du har gitt oss løftene i Kristus Jesus. Du vitner for oss gjennom ordet om alt det han har gjort for oss, om hans soning og død, om hans oppstå til vår rettferdiggjering. Og så skal vi få lov til å klynge oss til disse løftene. Og så lover du, og så stadfester du, at du rettferdiggjør den ugudelige, den som ikke har noe å vise til, men teker sitt tilflukt til løftene i Kristus Jesus. Takk for det, Jesus. Amen.